Velkommen. Vi skal i denne filmen se et eksempel på hvordan vi kan bruke integralregning og relaterte teknikker for å finne akkumulerte verdier eller samlet mengde. Vi starter med et eksempel der vi tenker oss at en person har en årlig inntekt på 270 000 kroner. Og for hvert år som går, så stiger lønna med 7%. Og da har vi en funksjon her, hvor vi kan sette inn antall år i stedet for x, og så får vi lønna, årslønna, etter så mange år. Men hva hvis vi ønsker å finne ut summen av det vedkommende har tjent etter en år? Altså hvis vi summerer opp det han har tjent første året, andre året og så videre, da må vi skrive det på en litt annen måte. Da får vi lønna det første året pluss årslønna det andre året og så videre. Fortsetter vi slik, helt opp til årslønna vedkommende hadde det endte året. Så det vi gjør da er også finne ut hvor mye penger har vedkommende totalt tjent i løpet av denne perioden. Og da, hvis vi for eksempel hadde plotta årslønna som funksjon av antall år, er sånn, så ser vi da at summen ville jo vært arealet under grafen, hvis vi delte inn med sånne rektangler. Dette her er da årslønna det første året, så har vi da årslønna det andre året, og så videre. Fordi hvis man øker lønna en gang i året, så har man jo den samme lønna gjennom hele året, og så får man et lite hopp ved neste årsskifte, og så videre. Og da er disse rektanglene en bedre måte å regne ut den samlede mengden lønn. Vi kunne tatt et bestemt integral her, men da ville jo det tatt med seg det lille området mellom rektanglene og funksjonen. Og det ville vært riktig hvis lønnen gradvis steg gjennom hele året, men det gjør den normalt sett ikke. Slike problemer lar seg ganske greit løse i GeoGebra, og det vi kan gjøre her sånn, for å finne den samlede opptjente mengden til vedkommende. L av x, skriver vi inn funksjonen direkte, 270 000 kroner ganget 1,07 opphøyd i x. Og her har vi funksjonen over årslønna. Og hvis vi skulle finne da årslønna etter for eksempel 14 år, så kunne vi da skrive x lik 14 og se på skjæringspunktet mellom funksjonen og x lik 14, og så ser vi at da hadde vedkommende tjent 696.204 kroner. Det var årslønna etter 14 år. Men vi skal finne ut noe annet. Vi skal finne ut den akkumulerte, den oppsamlede lønnsmengden når vi har lønnsøkning én gang i året. Og da bruker vi kommandoen sum under. Og det den kommandoen gjør, det er å lage seg rektangler som ligger da under denne funksjonen fra x-aksen og opp til funksjonen. Så første parameteren er navnet på funksjonen, L. Så må vi se hvor starter vi. Vi starter på x lik 0 og slutter på x lik 20 hvis vi ønsker å se på den samlede lønnen de første 20 årene. Så kommer en viktig parameter, det er antall rektangler. Vi tenker oss at lønnen øker én gang i året. Og det betyr at lønnen er den samme fra januar til desember hvert år. Så da ville antall rektangler være 20. Men hvis for eksempel lønnen hadde økt én gang i måneden, så måtte vi da ha 12 rektangler per år, altså totalt 240 rektangler. Hvis vi hadde hatt en kontinuerlig økning gjennom hele året, så måtte vi tatt det bestemte integralet i denne perioden.
Men nå tenker vi oss altså en lønnsøkning en gang i året, og da velger vi altså 20 rektangler. Og da ser vi det første året, så ligger da lønna på 270 000, og så ser vi et lite hopp. Så for hvert lite hopp her, så er det en lønnsøkning, og det er jo da hvert årsskifte. Og hvis vi da summerer opp arealet av disse rektanglene her, så ser vi da at vedkommende totalt sett, hvis man hadde puttet alle pengene man tjente de første 20 årene et trygt sted, så ville det totalt vært 11 og litt millioner på dette stedet. Så dette er en måte vi kan bruke teknikkene bak integralregning, og ikke minst ved hjelp av digitale verktøy, til å løse også andre typer problemer